Begynte jo i Danmark for mange år siden. Jeg kan ikke all historien her, men var jo noen som starta for å sykle til Paris og samtidig samle inn penger til barnekreft. Og så har det utvida seg til Sverige og Norge, og nå er det ganske mange lag i Norge òg. Og vi har òg fått et lag på Team Haugaland. Og det primære er jo å samle inn penger til Barnekreftforeningen, men også det å skape et fellesskap og gjøre noe sammen, og ikke minst en fysisk utfordring. Treninga så langt. Vi starta i slutten av september med to innetreninger på Gjess. Da på mandag så har vi styrketrening pluss styrketråkk. Og på onsdag har vi langintervall. Og det har vært til å begynne med så var det litt sånn pø om pø frammøte, men nå i det siste så har det begynt å bli bra engasjement og bra treningsopplegg. Og noen har vært svært ivrig, så det er veldig kjekt. Hva syns du er viktig å fokusere på nå i januar? Først og fremst så er vi jo i grunntreningsfasen. Etter hvert så må vi få folk ut på sykkel. Det er veldig sånn ymse erfaring. Noen er jo vante syklister, vært med i mange turritt og kjørt og vært med på Team Rynkeby ikke minst tidligere. Mens andre starter egentlig fra scratch. De har kanskje kjørt litt grann på terrengsykkel, men ikke kjørt i grupper og sånne ting. Så etter hvert så må vi ut på sykkel, og så må vi lære å kjøre i lag, ikke minst. Kondisjonsdelen av treninga, hva anbefalinger gir du det nå på denne tida? På denne tida så er det å komme i gang, først og fremst. Noen er dedikerte, noen er kjempeflinke, mens det er noen vi nesten ikke har sett, og som kanskje bare har logga en tur til pølsekiosken, som han da gått og så fint sa, og fram og tilbake. Og du skal tross alt kjøre 1400 km på 7-8 dager. Og det er tøffe etapper, og du må jobbe litt med deg sjøl. Det sitter mellom ørene. Vi kjører styrketrening nå til i hvert fall ut februar, så kjører vi vanlig styrketrening for sykkel. Og vi prøver å gradvis øke, ta vanlige sykkeløvelser pluss styrketråkk. Det er viktig å øke styrken og gjøre det sammen med kondisjonen, egentlig. Visst litt om styrketrening og kondisjon. Hvilke planer har du som treningsansvarlig da videre i de nærmeste ukene? Det er jo å komme seg ut også, i tillegg til at vi har innetrening i hvert fall i januar og februar. I mars så må vi mer og mer gå over til utetrening. Og vi må prøve å få kjørt en del langturer, og vi må få kjørt de sammen, ikke minst. Lære å ligge på rekke. Vi kommer ikke til å kjøre rulle sånn tradisjonelt, men vi kommer til å kjøre et trekktog, og folk må kunne tørre å ligge bak. Det er 30% å spare, så det er veldig viktig. Og det er som sagt tidligere ymse erfaring. Noen er veldig, veldig erfarne og har dette i blodet, mens andre er nye. Så vi må trene inn det at du må tørre å ligge på hjul. Veldig viktig, egentlig. Så det blir liksom første testen. Kanskje vi begynner med å teste oss på Årabrokkbanen, rett og slett. Hva tid ser du for deg at det vil skje? Det er vel ikke nå i januar og I januar og februar så vil det vel gjerne ikke skje, men når vi begynner i mars Jeg vil ha folk ut på sykkel med en gang. Altså at de gjerne tar seg sånn noenlunde vær, eller du gjerne har piggdekk, så må du komme deg ut på sykkel for å få det litt ut i blodet som en supplement til innetreninga. Det tror jeg er viktig. Altså, langturene blir jo ekstremt viktige. Vi skal sykle 6-7 påfølgende dager. Snakk om 150-200 km. Så da må vi ha sittet en del på sykkel, og vi må kjøre sammen. Viktig for oss nå i mars, det blir at nær sagt hver søndag så blir det langtur. Jeg sier foran en sånn
utfordring som vi skal ha, så må vi i hvert fall ha 10 turer på 100 kilometer og gjerne 2 turer på 150 kilometer. Det er i hvert fall, det har vært en sånn tommelfingerregel tidligere når du skal gjøre for eksempel Vetternrunden og sånne ting, og jeg tror ikke det er så ulikt egentlig. Nei. For å sykle en så lang tur, så bør du vel ha syklet noen kilometer på forhånd? Helt sikkert. Det er jo et krav hos Rynkeby at du skal sykle 2500 kilometer før du starter. Og det er ikke bare tull det altså. For det, du skal sykle 1400 kilometer i løpet av en 8-dagers periode. Så det er snakk om 170 kilometer i snitt. Og hvorfor skal du ha det i baken? Jo, det er jo for at du skal være trent overalt, holdt jeg på å si. Du skal være vant til å sitte på sykkel i mange timer. Du skal bli vant til sete, nytt sete, du har fått ny sykkel. Skuldrene dine skal tåle det. Og du må bli vant til den farten vi har tenkt å kjøre i. Så som jeg har sagt, så 10 turer av 100 kilometer og gjerne 2 av 150, det bør være en del av de 2500 kilometerne som du skal kjøre. Ja, det er jo viktig å spise og drikke rett. Hva råd vil du gi om ernæring før og etter trening, og ikke minst på langturene? Først og fremst på langturer da, så er det jo ekstremt viktig å ha seg en god frokost. Ikke for kraftig, men være i god balanse. Underveis så må du spise hele tiden. Skal du sitte på sykkel 5, 6, 8 timer, så må du ta inn ordentlig ernæring underveis. Barer, gjerne en skive med honning eller laks eller sånne ting. Kombinasjon av vann og sportsdrikk er viktig for at du skal få et best mulig utbytte og for at du ikke skal gå tom, ikke minst.